i økonomiske problemstillinger så lager man det som kalles for matematiske modeller. Så du har modeller som skal prøve å forklare et fenomen eller et konsept. Og i løpet av den modellen så er det mange matematiske utfordringer for å klare på en måte å komme videre med modellen og finne på matematiske metoder og teknikker som gjør at du klarer for eksempel å finne en løsning av et formulert problem. Og litt av det fine med matte er at når du har en modell, når du har bestemt deg for et rammeverk og du jobber i, så gir på en måte matematikkens lover noe som er sant. Og det er veldig fint da. Du er sikker på at det du gjør er riktig. Da får man sånn boblende gledesfølelse. Så det er jo det man liksom streber etter. Man har jo lyst til å ta smarte valg da. Over tid, når man ikke er helt sikker på hva som kommer til å skje. Og det er jo noe man egentlig gjør nesten overalt, hele tiden. Så det gjelder jo for eksempel i forbindelse med oljefondet da. Og da er spørsmålet, hvordan skal du handle med aksjer på vegne av da staten for å egentlig da tjene mest mulig penger? Og så vet man et eller annet, man har en gitt mengde informasjon på enhver tid, og så gjelder det å bruke det smartest mulig. Livet blindene er fantastisk. Du begynner med en basisk plan, da. Og så etter hvert så velger du litt av de fagene som du syns kanskje er mest interessante. Så du kan jo ende opp med å bli en økonom, eller matematiker, eller gå mer den statistikklinjen som jeg da har valgt. Så da har du mange muligheter